Neste forelesning skal vi jobbe med websider. Vi skal titte på fire forskjellige måter som vi kan lage websider på. Første vi skal jobbe med, det det som kalles for HTML-kode, som kildekoden som websider opprinnelig laget av, såkalt å programmere i HTML. Men bli ikke redd av den grunn, det her ikke så vanskelig som det ser ut som, og vi skal ikke gå så veldig inngående på HTML. Den andre måten vi skal lage websider på, det via et program som heter ExpressionWeb. Noen av dere kanskje brukt noe som het FrontPage tidligere. Nå heter det ExpressionWeb, og ExpressionWeb en profesjonell webeditor som ser ut som dette her. Noen kjenner kanskje Dreamweaver fra før. ExpressionWeb en konkurrent til Dreamweaver. Den tredje måten vi skal bruke for å lage websider, den kjenner sikkert en god del av dere igjen. Det WordPress. Vi skal også bruke bloggverktøyet til å lage websider med. Den siste måten vi skal lage websider på via noe som heter Google Sites, som en gratis løsning fra Google. Ganske enkel sådan for å bygge opp nettsider. I Google Sites så trenger du bare en nettleser, akkurat som på bloggen, og skrive inn informasjon i en nettleser, og du vil få websider liggende under Google Sites når du ferdig med dem. Så det blir en ganske omfattende økt, og vi skal også lære å lage websider på fire forskjellige måter. Lykke til, og vi ses!